For et år siden satt jeg på det toget jeg også. Jeg brukte en del timer der. Nå bruker jeg de timene sammen med barna mine i stedet. Og jobben, sier du? Vet du hva? Det ikke så dumt det heller. Jeg kommunikasjonsrådgiver I landets eneste kommune med egen kommunedelplan for nettopp kommunikasjon. Jeg jobber med omdømme I landets eneste kommune med egen omdømmerådgiver. Jeg jobber med Facebook I en avdeling som har vunnet NM I Facebook. Faglig dyktighet, store ambisjoner og gjennomføringsevne kombinert med raushet og godt humør preger hverdagen min. Nå trenger vi flere folk forresten. Vi har ledige lederstillinger på IKT og nok en spennende kommunikasjonsjobb. Men det kan jo han du eventuelt møter på jobbintervju fortelle deg litt mer om. Hei, jeg heter Pål. Jeg sjefen til Henrik som du nettopp så, og han var det kanskje noe kjent med. Henrik har vi nemlig vist fram før, etter at vi rekrutterte han bare ved å bruke sosiale medier. Men nok om det. Nå det deg det handler om. I disse nyoppussede lokalene det to ledige stoler. De skal vi fylle av deg som vil være teamleder I en av landets fremste kommunale IKT-avdelinger. Du som vil lede 12-13 dyktige medarbeidere som har gitt politikerne våre papirløse møter, og våre drøye 4000 ansatte moderne samhandlingsløsninger som Lynk og SharePoint. Du skal sikre at våre 55.000 innbyggere fortsatt skal ha moderne elektroniske løsninger. Jeg har en ledig stol til. I den skal det sitte en skarp kommunikasjonsrådgiver som vil være en del av en informasjonsavdeling som nettopp vant kommunikasjonsprisen I Østfold. Du skal bidra til å gjøre oss enda dyktigere på intern kommunikasjon overfor våre 4000 ansatte. Vi skal snart lansere et nytt intranett og samhandlingsløsning som teknologisk vil være helt I toppsjiktet her til lands. Det kan bli ditt ansvar å fylle det med innhold. Du kan jo tenke på det. Du har jo tid til det der du sitter på toget. Ja, forresten, om du ikke sitter på toget og ikke pendler, så kan du gjerne søke du også. Thank you.